Velkommen til seminar 4, som heter Spill som pedagogisk mulighet overfor barn med særlige behov. Og det er Øystein Imsen, som er lærer og gründer i Digitalpedagogene, som skal forelese. Så vær så god. Tusen takk, og god ettermiddag til alle sammen som fortsatt er våkne og opplagte. Jeg skal gi dere en tre kvarters frontaldosering av hva jeg har holdt på med de siste 12 årene omtrent, og hvordan jeg tror at det arbeidet som jeg har vært med på kanskje kan være til inspirasjon eller til direkte hjelp for dere som er der ute og jobber med de elevene som kanskje trenger oss aller, aller mest. Først så vil jeg få lov til å presentere meg som lærer. Jeg har jobbet i grunnskolen i 12 år, og har alltid vært den litt rare læreren som likte å eksperimentere med det nye. Jeg har alltid vært glad i nye ting, og det ligger litt i det at jeg er en nerd som elsker å fikle med digitale duppeditter. Egentlig en liten bagatell, fordi at det er ikke det jeg regner for å være den viktigste delen av det utviklingsarbeidet som jeg har vært opptatt av. Jeg tilhører vel først og fremst den generasjonen som ble utdannet på slutten av 90-tallet og begynnelsen av 2000-tallet, da storyline og elevsentrerte metoder og slike ting, og dramapedagogikk og slike ting var veldig i vinden. Slik at mange av de som holdt på med det, de har jo forsvunnet vekk fra skolen for lenge siden og funnet seg noe annet å gjøre, mens jeg er en av de her sta gærningene som aldri har gitt opp. Og i og med at det var såpass vanskelig, så tok jeg til slutt konsekvensen av det og begynte å jobbe mer og mer i det private, så jeg kunne hjelpe alle mulige kommuner og diverse aktører med å få til alt det her som man kanskje egentlig vil få til. Det tror jeg også gjelder dere spesialpedagoger. Jeg skal presentere et prosjekt som vi fikk penger fra Forskningsrådet gjennom det som heter for Regionale Forskningsfond, Fondsregion Hovedstaden. Det er penger som har blitt tildelt oss i Digitalpedagogene for at vi da i samarbeid med Skedsmo kommune, og da nærmere bestemt Skjetten barneskole, kunne prøve ut en ny elevsentrert metode, hvor vi tok i bruk dataspill, nærmere bestemt da Minecraft. Hvor mange her er det som har prøvd Minecraft? Opp med en hånd. Ja, det er nydelig. Hvor mange her er det som har barn som driver med Minecraft, men som ikke har prøvd ut selv, så er det veldig få. Og det vil jeg si er veldig bra tegn. Jeg tenker at det å vise interesse for det barna driver med, det er å bli kjent med barna sin virkelighet. Og det å bli kjent med barna sine, det tror jeg er noe av det viktigste vi gjør, både som foreldre og som lærere og oppdragere. Og det er vel det som også ligger til i bunnen her. Det handler vel ikke om å bruke spill fordi spill har en spesielt god funksjon eller slik og sånn. Det handler vel mest om å til enhver tid dra veksel på det barna er interessert i, og det som motiverer dem, og det som drar dem med. Og nå i siden 2012 cirka, så har vel det vært Minecraft da. Så tenkte jeg at jeg skulle prøve det ut. Og nå, før jeg går videre og forteller om det prosjektet, så skal dere nå få se hvordan vi i Digitalpedagogene selger dette inn. Great. Vi har laget en liten film. Den er sånn. Thank you.
Det var den lille reklamesnutten der. Men den gir dere kanskje en sånn veldig kort innblikk i hva det kanskje handler om. Så var jo hovedpoenget i den filmen dere så her nettopp, at en lærer kan fly. Og ja, det er jo kanskje det som er det morsomste med prosjektet, var jo at mens elevene var nede på bakken og bygde og gravde og jobba, så var læreren en slags flygende superhelt som kunne gjøre seg usynlig og farte rundt overalt og overvåke elevene, kontrollere dem, teleportere dem hit og dit, fryse dem. Så de ikke kunne gjøre noen ting. Altså en enorm kontroll da. Men på veien mot det å kunne fly, så er det en del prøving og feiling som skal til. Og jeg må si at den aller første gangen jeg som lærer prøvde et verktøy som Minecraft i undervisninga, så var det veldig skummelt, og det var selvfølgelig veldig mye som gikk galt. Så man kan si at veien til å bli en slik superlærer som teknologien faktisk kan tillate, så er det massevis av prøving, feiling, utforskning, ting som blir galt, som kan gå galt. Og en lærer har kanskje normalt ikke så mye rom i hverdagen til å gjøre den jobben, til å teste ut noe. Det blir som regel slik at vi vil finne noe som virker veldig fort. Det blir som regel slik at kanskje man har et krav fra sin leder om at nei, vi må bare satse på det som vi tror vi vet virker. Vi må ha standardiserte opplegg. Se her, gjør dette, fyll ut dette skjemaet. Det er fint at du prøver ting, men hvis du ikke ser umiddelbart at dette har en slags effekt, så bør du heller la være. Men jeg tror ikke at vi hadde klart å gjennomføre det her hvis ikke vi hadde hatt all den erfaringen som vi da har med oss tilbake til 2012. Og aller først, nå skal jeg være litt frekk mot dere, og så skal jeg si hva jeg tror dere tenker nå. Jeg tror noen av dere tenker, er veldig positive til dette. Tenker, spill, interessant. Masse muligheter for den jobben vi gjør. Det tror jeg de fleste tenker. Samtidig så tror jeg nok at de aller fleste her i salen har ganske lang fartstid i skolen, og dermed har en innebygd kritisk sans, som gjør at dere har en del tanker om hva det kan være. Og jeg har bare fått lov til å lufte noen av de vanligste tingene som jeg har fått høre gjennom de siste årene. Den kanskje første, den er at dette er sikkert et morsomt stunt. At det kan være veldig gøy å ha elever til å jobbe sammen inn i Minecraft over tid. Men at det ikke er ordentlig skole. Altså, dette kan ikke bli seriøst, det kan ikke bli ordentlig. Og særlig så tror jeg nok mange her tenker instinktivt, ja, men fagene, hvordan får vi fagene inn i det her? For det er jo ikke sant en stor utfordring. Vi kan sikkert jobbe med morsomme ting og komme trekkende med noe dippedutter som gjør det gøy. Og hvor man kanskje tenker 21. århundres ferdigheter, den paradigmen der, at vi får jobbe med samarbeid og problemløsning og elevene selvregulert og slikt. Men fagene, de forsvinner. Så det vil jeg tro at mange tenker. Jeg håper i hvert fall at det er mange som tenker det. Så tror jeg at noen kanskje tenker at ja, men de sitter jo her med hver sin maskin i et stort rom. Det er vel å jobbe individuelt. De sitter jo med hver sin skjerm og er inne med sin avatar. Ja, kanskje noen tenker det. Og så tenker kanskje noen at det å bygge ting, som vi jo gjør i Minecraft, ikke sant? Det er jo Lego. Det er gøy, og det er fint, men en dypere forståelse av fagstoffet, det får de kanskje da ikke av det. Og alle de tankene her, de håper jeg dere virkelig har. Så tenker noen kanskje at det der er noen ting for de spesielt interesserte. Det der er noen ting som jeg umulig kunne få til selv. Fordi jeg har ikke noen interesse for
Minecraft og dataspill og teknologi, det blir for vanskelig. Man skjønner det, man setter seg inn i det og det barna gjør, og man kanskje prøver det litt selv og sånn, men kanskje man tenker at det der er ikke noe for meg. Det blir for vanskelig. Er det noen her som har tenkt noe av det? De tør å rekke på hånden og si ja, noe av det kjente vi igjen. Ja, ja, fint. Jeg tenker at å ha motforestillinger mot nye ting som kommer, det kan være veldig viktig, fordi optimismen i forhold til teknologien, den er sterk, og den har vært veldig, veldig sterk de siste, ja, egentlig de siste 20 årene. Og vi vet jo det, at vi blir ikke bedre mennesker selv om vi kommer trekkende med noe nytt. Så derfor så er det viktig å være edru. Jeg håper at dere vil oppfatte meg som edru under foredraget. Hvis ikke, så folk ringer til politiet. Mitt utgangspunkt, rent didaktisk, og det her gjelder de elevene som jeg har hatt, som jeg føler at jeg enten har vært i ferd med å miste, eller som allerede har vært tapt i det jeg har fått dem som ungdomsskolelærer. Altså elever som kanskje har en diagnose, kanskje er i ferd med å få en diagnose, eller kanskje ikke har en diagnose og aldri kommer til å få det. Men elever som er fremmedgjort i forhold til den tradisjonelle skolen. Jeg får lov til å kalle det den tradisjonelle skolen. Hvor man har blitt understimulert i ganske lang tid, og hvor man føler at skole ikke er noe for den eleven. Og det som vi har sett, og når jeg sier vi, så snakker jeg om nettverket mitt av pedagoger i Europa og i Amerika, som har holdt på med tilsvarende prosjekter. Det vi har sett, er at de elevene som sliter, de blomstrer noe voldsomt opp under slike prosjekter som vi har gjort. Og det er ikke bare slik at de blomstrer opp, men mange av de har en spesiell interesse for det her selv. Og den interessen, det er for oss lærere en kjemperessurs som vi kan ta i bruk. Og vi kan bruke disse elevene som assistenter, forutsatt at de da er sosialt trygge. Og de kan faktisk bidra både med planlegging og gjennomføring, og også videreføring av slike prosjekter. Det første Minecraft-prosjektet som jeg gjorde, da tok jeg to av de elevene, og jeg oppdaget at de satt, når vi holdt på med PC, altså holdt de på med noen ting som åpenbart var veldig interessant, for de var veldig konsentrerte, og da oppdaget jeg at de satt da i norsktimen, når vi satt og skulle skrive, så satt de med Minecraft. Og det var en stor overraskelse for meg. For det første så skulle ikke det være mulig, rent teknisk, for kommunen hadde jo sperret all mulig slags tilganger, porter, altså alt, de var jo låst ned, de PC-ene som jeg hadde tilgang på da. Og bare den opplevelsen at jeg ser at her er det faktisk et dataspill som virker på det kommunale nettverket, det fikk jo min fantasi til å spinne med en gang, ikke sant? Betyr det her at vi faktisk kan gjøre det? Og i stedet for da å kjefte på elevene, som jeg også kunne ha gjort, dere gjør ikke det dere skal, den der, dere har hacka nettverket eller noe sånt, så premierte jeg dem ved rett og slett å invitere dem til å snakke med lærerteamet og få dem til å fortelle hvordan de fikk det her til teknisk, og hvordan vi kunne kanskje gjøre noe sammen på det. Og det var alle starten på det. Noen av de elevene, de hadde jo da diagnoser, ikke sant? Og de hadde da den her felles interessen. Så viste det seg da at de to elevene som satt og gjorde det i min klasse, det her var på Ringstadbøk skole i 2012, jeg hadde 75 elever i den klassen. De satt da og spilte Minecraft sammen med tre elever i andre klasser, på andre steder i skolen samtidig. Så de hadde da en sånn liten klubb, hvor de da holdt på å bygge og slikt, og frem og tilbake. Og det gjorde jo de for å unnslippe det her, som jeg vil egentlig kalle den største utfordringen vi har i skolen, som ingen politikere har snakket om, og som er for meg så helt åpenbart, fordi at hver gang man spør elever, så sier de jo det. Det er kjedsomheten. Altså, det er kjedsomheten som tar motivasjonen til elevene.
Og mister de motivasjonen, så har de mista alt. Vi går tilbake til pensum da vi tok PED-en, og tenker på motivasjon. Så er den enkle oppskriften på motivasjon at ønsket om å lykkes må være sterkere enn angsten for å mislykkes. Hvis A er større enn B, da er eleven motivert. Dette er fryktelig enkel oppskrift. Og jeg tenker at er det noe man virkelig gjør når man spiller på slike ting som dette, er at de elevene, i hvert fall de elevene, tenkte jeg, som jeg føler at kanskje har ramlet litt ut, de vil i hvert fall få et veldig stort ønske om å lykkes. Det er ikke sikkert at jeg får redusert angsten deres for å mislykkes i fag. Det er ikke sikkert at jeg klarer det, men ønsket om å lykkes, det er i hvert fall noe som vi kan jobbe med å få opp. Så det er da mitt verdimessige utgangspunkt for alt arbeidet jeg har gjort. Så er vi over til EdTech, utdanningsteknologi, og den enorme forhåpningene vi har til at utdanningsteknologien skal hjelpe oss, eller hjelpe elevene i seg selv. Det har jeg egentlig aldri erfart, at teknologi i seg selv har gjort så fryktelig mye for mine elever. Det må da i så fall ha vært den måten som jeg som lærer har brukt det, om jeg har gjort det på en feil måte, for det har jeg gjort. Jeg har gjort masse feil. Eller om jeg har gjort det på en riktig måte, så har det på mange måter påvirket det elevene også opplever. Og nå vet jeg ikke om noen har lest den store rapporten til OECD, som kom i september i fjor, Students, Computers and Learning, som er det største forskningsprosjektet vi har i verden noensinne på det her med bruk av IKT i undervisning. Ingen som har hørt om den. Én som har hørt om den. Er det flere som har hørt om den? Noen par? Yngve har det, yes. Det er en rapport som er ekstremt underkommunisert. Jeg har ikke sett den fremme i norsk offentlighet i det hele tatt. Og det er overraskende, fordi norske lærere har veldig god erfaring med å bruke det her. Vi var først ute med, og eneste ute med å ha såkalte digitale ferdigheter i læreplanen. Vi var først ute med 1-til-1-dekning, PC, i videregående skole. Det norske lærerkorpset sitter med helt unike erfaringer som man ikke har andre steder i verden. Så når man leser den forskningsrapporten til OECD, så ser man en sånn ekko fra mange kronikker og artikler og litt sånn irriterte oppgitte innlegg som jeg har lest fra erfarne IKT-lærere i løpet av de siste 5 årene. Og de alle sier jo det, at den teknologien den har ikke gjort noe annet enn å forstyrre min undervisning. Den forstyrrer oss. Den er en disruption, altså utvikling, tenker man skal skje gjennom disruption, forstyrrelse. Og ja, man har forstyrret en hel masse med å putte teknologien inn, men det man har forstyrret er jo lærernes jobb, ikke sant? Og det er jo også noe med måten vi jobber på. Og Andreas Schleicher, som da er leder det her skoleavdelingen til OECD, som er en veldig omstridt mann, han skriver et forord til den forskningsrapporten som jeg synes alle burde lese. Der skriver han blant annet hva vi kan vite, hva vi vet, hva vi ikke kan vite, og hva forskerne som har jobbet med det her mener er løsningen. Og det de sier er at vi ser ikke at IKT i skolen gir noe som helst godt. Tvert imot, i matematikkfaget så ser vi at det er ødeleggende. Og i tillegg så kommer man med det. Men det er veldig sannsynlig at en lærer som jobber elevsentrert har mye å hente i teknologien. Og det tror jeg også er nøkkelen. Og derfor har jeg da bilder av disse her to, som jeg mener representerer the missing link mellom klasseromspraksis og denne etterlengta bruken av IKT. På venstre side har vi da Maria Montessori. På høyre side har vi John Dewey. Begge to er da, som dere ser av klærne, ikke akkurat helt ferske. De holdt på for godt over, ja, for 100 år siden omtrent. Og var da de første såkalte reformpedagogene som
begynte å sysle med tanken om at skole kunne være noe annet, det kunne være noe aktivitetsorientert. Så jeg har alltid tenkt at den beste skolen, min idealskole, må være Montessori-skole med strøm på. Det er for meg en sånn drøm jeg har, at kanskje det kan skje. Men enn så lenge så er det slik at den ikke har det. Den er fortsatt, den er veldig, veldig mye bra som skjer i Montessori og Steiner, og jeg har veldig respekt for det. Men det er ikke alltid kanskje man ser de mulighetene som ligger i det digitale. Og John Dewey her, han er jo da en tenker som man trenger helt liv på å tolke. Jeg har ikke lyst til å bare slenge ut learning by doing og så gå videre. Jeg har lyst til å si, sett dere inn i Dewey, les det. I USA finnes det egne foundations med lærere som bruker hele sitt yrkesliv på å tolke det Dewey har gjort. Ja. Så over til den moderne prosjektmetoden, som er den vi har utviklet i dette prosjektet. Utgangspunktet var, hvordan kan vi få disse elevene som sliter med, hvordan kan vi få dem til å være en ressurs i planlegging, i gjennomføring, etc. Vi gjennomførte prosjektarbeidet over 2 uker. Og det som er veldig sentralt er at det er en metode som bygger på den gamle prosjektarbeidsmetoden, men som har svært lite til felles. Vi blander elementer fra metoden som heter PBL, altså problembasert læring. Vi har også veldig sterke elementer fra storyline-metoden, selvfølgelig med. Det er min favorittmetode. Jeg elsker storyline. Jeg elsker å kle meg ut og sånn. Det er alltid gøy. Nå er det jo Halloween, så nå er det jo sesong for å kle seg ut for elevene. Man har styringsfag. Altså metoden er rett og slett en knaggrekke som vi kan bruke til å henge på fag. Det er veldig viktig. Og da velger man seg ut som regel 1 eller 2 såkalte styringsfag som vi knytter alt sammen opp mot. Og i dette prosjektet så var det samfunnsfag og matematikk som ble de bærende fagene, de såkalte styringsfagene. Det visste jeg ikke på forhånd. Jeg kom ikke til lærerne på Skjetten skole med en ferdig opplegg. Her, gjør dette. Så de lærerne på Skjetten måtte jo planlegge, organisere og gjøre prosjektarbeidet selv. Hvis ikke, så hadde jeg gjort en av de største feilene som læreren gjør, nemlig å levere svarene til elevene. Det gjorde jeg da ikke med lærerne. Og i tillegg til det så har vi da norsk, engelsk, kunst og håndverk, KRLE, musikk og mat og helse, alle de fagene, de da organiserer vi i såkalte fagsløyfer, som vi da hekter på det som er skjelettet av metoden. Det er veldig viktig å tenke læreplan her, og vurdering også i tillegg. Det er jo helt klart en kjempeutfordring. Altså, vi vil tilpasse opplæringen til elevene, og støtt og stadig så kommer da vurderingspraksisen i veien for det, ikke sant? Så vi må være gode på å lese læreplan, vi må være gode i læreplanteori, og passe på at vurderingen er en innebygd faktor i hele prosjektet. Vi har da også designet da, en server på forhånd. Og det er rett og slett en verden. Vi har lagd en verden, altså læreren har lagd en verden. Og den verden skal da elevene boltre seg i over 2 uker. Og da er jo spørsmålet, hvordan gjør vi det? Spesielt når lærere ikke har noen erfaring med hvordan man gjør det fra før. Hva må man tenke på når man designer en slik verden? Og det er veldig interessant, for her kommer vi inn på områder som lærere sjeldent jobber med, og det er design. Altså, hvordan kan vi designe et miljø hvor vi kan sette elevene ut? Og det designet vi har gjort, altså den måten vi har lagd den verden, den vil utløse en del muligheter. Okay. Så for eksempel, det vi gjorde var at vi delte inn alle de 82 elevene og 6 lærerne. De ble da fordelt i 20 grupper. Elevene fikk da grupper med sånn 4 hver. Og hver av de grupperne fikk da et eget område inne på Minecraft-serveren. Og de områdene, de var jo helt forskjellige ulike. Det dere ser her er rådhuset.
Det var jo der læreren holdt til da. Vi var kommunepolitikere da. Så vi bestemte alt sammen. Vi hadde måte styringen med dem. Nedenfor her så ser dere da markedsplassen som senere ble bygd. Men allerede her til venstre så kan dere skimte begynnelsen av et sånt område som er ganske definert, men likevel ikke helt definert. Og hvert av de områdene hadde da ulike typer ressurser. Sant? For det er jo slik i Minecraft at du utvinner ressurser ut av ting som du finner. Ikke sant? Noen hadde for eksempel veldig mye stein. Noen bodde på et fjell her, bak her. Det var noen som hadde masse stein. Noen hadde masse tre. Noen hadde masse sand. Noen hadde masse jern. Noen hadde beliggenhet som lå ved vannet. Noen hadde god tilgang på rett og slett gressarealer, store landbruksarealer, og så videre. Så hver gruppe hadde da fått et område som hadde spesielle egenskaper. Og det her gjorde vi helt med vilje, for vi så for oss at elevene da var nødt til på en eller annen måte å kunne skaffe seg de råstoffene som de da trengte for å løse de oppgavene vi ga dem underveis, på en annen måte enn å nødvendigvis finne dem på eget område. Og det er interessant. Så da hadde læreren første dag, og da må jeg si alt det i det, når man gjør slike ting som man ikke ser. Og det, her har vi da det teamet som gjennomførte det her med på chatten. Veldig flinke lærere også. Men de visste jo ikke hva det gikk til, ikke sant? Vi hadde da en tanke, nå skal vi ha to uker, og det eneste som de lærere hadde sett for seg var mulig, var å bygge. Og første oppgaven var selvfølgelig, gå til et område, bygg deg et hjem. Altså, vi skulle bygge seg et hus da, et hjem på området sitt. Det var første oppgaven. Og da hadde jo Stig da, som sitter her, som da er samfunnsfaglærer og KRLE, han hadde da en tanke om at den der læreboka, hvor vi slår opp på side 1, og så står det, hva er et samfunn? Ikke sant? Hva er et samfunn? Og så kommer spørsmål til teksten. Hvorfor må vi ha regler i et samfunn? Så slike ting. Altså, virkelig en læreboktekst som ikke engasjerer noen. Han hadde da en tanke om at her kan vi få til å gjøre på en måte. Og jammen, så tok det ikke mer enn en time før det kom sinte tilrop mellom gruppene. Det var noen som begynte å hugge i skogen til noen andre. Så, hvem hugger i min skog? En konflikt, en interessekonflikt mellom to naboer. Ikke sant? Begge de to, de manglet tre. Det lå et sånt tynt skogbelte mellom dem. Og den ene gruppa hadde gått løs på det som den andre gruppa mente lå innenfor deres område. Fantastisk. Og da var det da avtalt mellom oss lærere at når den konflikten skjedde, så skulle vi ikke gripe inn. Ja. Vi skulle la den konflikten florere, selvfølgelig da inne i spillet, ikke fysisk ute i rommet. Og tilfeldigvis var jo det nettopp da en gruppe med en elev da, med en diagnose, som ble da veldig ivrig og veldig satt ut og veldig frustrert. Og dro jo det her til ganske store høyder. Det var veldig interessant. Og så kom de da fram til, når det begynte å bli flere slike konflikter, det vi trenger regler. Så elevene satte da i gang på egen hånd, akkurat slik de gjør ute i skolegården, og lage regler for leken, lage regler for samhandling. Og på slutten av dagen så hadde de da, inni dette rådhuset her, hengt opp 7 normer, eller sånn regler, som de hadde hengt opp på en vegg. Dette har jeg opplevd i nesten samtlige prosjekter jeg har gjort av den samme sorten. En gang opplevde jeg til og med at elevene gikk så langt at de bygde et fengsel, hvor de kunne sette inn elever som brøt normen og slikt. Og da gikk det litt langt, da, fordi at jeg som lærer ville jo gjerne ha alle sammen aktive hele tiden. Og når du sitter i et fengsel, sitter du bare der. Og, ja. Så, men, og, ja, og da protesterte jo de som satt i fengsel. Og da bygde de en rettssal. Hvor de kunne ha ordentlige lovprosesser. Ikke sant? Hvor de kunne dømme de som hadde gjort. Så de lagde veldig mye rundt her. Og veldig interessant å se hvordan den simuleringen pågikk. Det er mye i
prosjektarbeidsmetoden her som man ikke kan se, som er usynlig for de som bare er opptatt av det digitale. Som jo er grunnen til at det her er populært og at folk vil vite om det, dessverre. Og det er blant annet alt det som ikke er digitalt. Altså all planleggingen elevene må gjennom. Fryktelig mye papir og lim i tastaturet. Gruppene var nødt før de bygde noen ting, så måtte de lage tegninger. De måtte presentere dem for hverandre, så alle som visste hva det var de gjorde. Man kan ikke se selve aktiviteten, altså alt som man gjorde inne i spillet. Det er også ganske vanskelig å få øye på for de som bare ser prosjektet helt overfladisk. Men vi fikk et problem. Et veldig stort problem, faktisk. Og det skjedde etter 3 dager. Så skjønte jo vi det at vi har gitt dem oppgaver nå. Vi har gitt dem oppgaver å bygge et hus, et hjem. Og da fikk vi masse flott samfunnsfaglig ut av det. Og så ga vi dem også en oppgave etterpå, som var at de skulle lage veier mellom områdene sine. Og da måtte de regne ut arealet av de veiene og finne ut nøyaktig hvor mange blokker de trengte. Det var en del sånne oppgaver som var veldig fine. Men så begynte vi å oppdage at det var veldig mange elever som ikke gjorde det de skulle. Også inne i Minecraft. De hadde rett og slett satt av gårde for å finne gull og diamanter. Fordi med gull og diamanter så kan man lage seg rustninger og sverd og skjold. Og det var status å ha. Så de brukte rett og slett, i stedet for å gjøre oppgaven da, som vi lærere hadde gitt dem, så la vi merke til at det var ganske mange som var et annet sted. Og vi var langt under jorda og gravde etter de her diamantene. Og grunnen til at det skjedde var at vi bruker jo egentlig ikke dataspill per definisjon. Vi tar dataspillet, og så skrur vi av spillet, og så sitter vi igjen med et stykke programvare som vi kan bruke til å gjøre jobben vår, ikke sant? Det vi gjør. Så det er egentlig ikke dataspill. Jeg beklager de som kom hit og trodde at det var dataspill som var det forelesningen her handler om. Det handler egentlig ikke om det. Det handler om hvordan vi som lærere manipulerer dataspillet og tar det bort. Minecraft er et spill. Og spillet i Minecraft er at når sola står opp, så starter det spillet. Og da, før sola har gått ned igjen, så må du ha bygd deg et forsvar. For om natta så kommer zombiene fram. Alle slemme dyr kommer. Og da må du ha bygd deg et forsvar. Og hvis du da overlever første dagen, så fortsetter du dagen etter med å bygge deg opp, og bygge deg opp, og bygge deg opp. Og så til slutt så kan du begynne å slå tilbake igjen. Og det er ikke mange som vet det, men man kan faktisk vinne Minecraft ved å ta den store bossen, som er en drage som finnes i en annen dimensjon. Så det er et spill der. Det spillet vet ikke, jeg vet ikke om noen elever som spiller det spillet, egentlig. Men de er veldig vant med å gjøre akkurat det. Og det så vi at det, selv om vi hadde skrudd av spillet, så var spillmekanikken, gå og finne gull og diamanter og lage kule våpen, den satt igjen. Så vi sto da igjen med et kjempestor didaktisk utfordring. Hvordan kan vi få elevene til å gjøre det vi vil? Altså det spillet som vi lærere har designet for dem. Det var ikke sterkt nok. Elevene var mer fristet da til å grave etter gull og diamanter. Så det vi da gjorde, var at vi tok et triks fra PBL-metoden, så tildelte vi ulike roller til elevene. En elev ble arkitekt. Det var eleven som hadde ansvar for å utarbeide planer for hva som skulle bygges. Eleven som hadde ansvar for at alle på gruppa visste hva som skulle bygges til enhver tid. Hvor mange blokker man trengte, altså en slags organisator i forhold til det som skulle bygges. Elev nummer 2 var smed. Smeden sin oppgave var hele tiden å sørge for at alle de andre på gruppa hadde redskaper tilgjengelig. Det vil si, én kan gå under bakken og lete etter metaller, men i og med at de andre begynner å etterspørre verktøy, så har ikke de tid til å lage gullverktøy, slik at de endte opp da med å lage jernverktøy som var lettere å få tak i. Elev nummer 3 er kjøpmann. Det ble mange kjøpjenter etter hvert. Det var stort sett kjøpjenter. Og kjøpjenta sin rolle var å samhandle med de andre gruppene.
å handle til seg alle ressursene som gruppa trengte for å bygge ting, og også selge unna ressurser som gruppa hadde mye av. Og vi designet jo da også denne markedsplassen etter hvert, hvor disse kjøpmennene hadde egne salgsboder, hvor de solgte forskjellige ting. Og noen spesialiserte seg da, ikke sant, med de som hadde sand. De spesialiserte seg ved å lage glassblåseverksted. Andre de spesialiserte seg på matlaging og slikt. Sånn at man fikk da en spesialisering økonomisk. Så det var kjøpmannen, hadde også da ansvar for diplomati med de andre gruppene. Og den fjerde eleven var da bygger, og måtte da til enhver tid være på området og bygge. Og gjett hvem det var som trengte den ramma for å jobbe. Dere ser det jo for dere. Dere har erfaring med de elevene. Det kan være veldig fint for dem å få en ramme hvor de har en veldig spesifisert oppgave som de kan jobbe innenfor. Og da er det faktisk mulig å slippe de løs. Så slipper de å være langt, langt, langt under bakken og lete etter diamanter. For det tror jeg ikke er så veldig ålreit, faktisk. Her kan da læreren gå inn og styre da litt, ikke sant? Hvilke roller man gir til de forskjellige elevene. Og da får man det som heter da så fint på engelsk interdependency. Det vil si at alle elevene er avhengig av hverandre for å kunne løse ulike oppgaver. Og det var vel det som var den store erfaringen på slutten, at samarbeid var jo det de hadde lært seg. Og også de elevene som normalt ikke kunne sitte ved siden av en annen elev, de hadde også fått til å samarbeide med de andre elevene, rett og slett. Så det er en ting ved det her med bruk av dataspill. Altså, vi bruker det da egentlig bare som en slags simulering, en simulator, en arena, hvor vi som lærere kan designe ulike ting som kan skje. Og vi har også ganske god kontroll over elevene. Vi kan fryse dem, vi kan teleportere dem hit og dit. Vi kan stoppe dem. Vi opplevde jo at det var veldig vanskelig etter hvert å prøve å kontrollere hva som skjedde inne i spillet, hvis vi sto i det fysiske rommet og ropte til dem hva de skulle gjøre. Så vi fikk en utfordring med klasseledelse. Skulle vi gjøre det inne i spillet eller utenfor spillet? Og det var jo blant annet noen lærere som likte å trykke på knappen som frøs alle elevene. Og hver gang man gjorde det, så ble de jo kjempesinte. Ikke sant? Og den læreren kunne finne på å gjøre det hvis det var én elev som hadde gjort noe galt, så ligger jo det litt i refleksene. Vi stanser spillet. Du, ikke sant? Nå må du gjøre det du skal. Men da har du stanset alle 82. Og det er for eksempel veldig, veldig problematisk. Så vi kom frem til at det var helt avgjørende at lærerne prøvde seg på å lede elevene inne i spillet. Det vil si at lærerne går inn, flyr, ikke sant? Er kanskje sammen med elevene og bygge. Ikke sant? Det å vær inne som en avatar, som heter en figur, inne i spillet som lærer, og så bygge sammen med de elevene, og kanskje nettopp de elevene som da sliter litt, det bygger en helt ufattelig god relasjon til elevene, uten at man trenger å være i nærheten av hverandre. Det at læreren er til stede, og at de ser at læreren er til stede, da begynner de å jobbe, ikke sant, massevis. Og vi hadde jo besøk av NRK Super, de YouTuberne som de er så glad i, de ungene. Bye Bye og Hugen heter de her. Noen som har hørt om det? Ja. De er veldig, de presenterer seg som et par tullinger, men jeg skal love dere at de to gutta er ikke tullinger. Ikke helt tatt. De har teft. Og vi satte de inn i rollen som lærere, og det her ligger, klippet her ligger ute på YouTube, så det er bare å se på hvordan det gikk. Det er veldig morsomt. Midtveis så tok han ene og trykket på frysknappen, så reiste han opp på en stol, og så ropte han, «Jeg har så mye makt!» Ikke sant? Og det er akkurat det som er poenget her også, er at ja, du får så mye makt, men den makten du får, den blir så enorm også, at du faktisk da må tenke over hvordan du bruker den. Ellers så tok han andre her, Henrik, han heter. Han valgte da å bygge sammen med elevene. Så det med at dataspill kan også være en uttrykksform, for da vi skulle oppsummere det her og vurdere det, så lagde vi elevene da, filmer, ikke sant, av hva de hadde bygd og hva de hadde gjort. Og da hadde vi mange ulike fag og mange prosesser. De hadde vurdert det også underveis. Så det ble på en måte en fortelling til slutt om
en gruppe som da hadde utviklet en slags form for markedsøkonomi, fra bytteøkonomi til markedsøkonomi. Vi innførte penger og gjorde masse sånne ting. Og de fortalte da denne fortellingen via at de filmet det, og så la de det da ut til slutt. Dette er fra et annet spill som heter Skyrim. Jeg vil bare ta og nevne det, for det er interessant hvordan ungdom bruker spill. Skyrim er et spill hvor man kan enten følge hovedhistorien, og så gå og slåss mot noen drager og vinne og bli helten og slikt. Man kan også velge å bare gå rundt og plukke blomster og få seg kjæreste og stifte familie. Og man kan gjøre egentlig hva som helst. Og her er det en som har gått rundt i hele denne verden og samlet sammen alle oster som finnes i hele verden, for så å gå på toppen av det høyeste fjellet og hive de ned. Og den verden er svær, altså. Så han har brukt liksom mange måneder på å finne alle osterne. Og hive alle sammen ned og filme det og legge ut på YouTube. Sånn at aktiviteten i spillet er i seg selv en uttrykksform som man kan også bruke til fryktelig mye mer. Her er fra et annet prosjekt vi gjorde i samarbeid med Skottland og USA og Sør-Afrika og Australia og egentlig hele Commonwealth. Det er et Commonwealth Cup i Minecraft, og Norge var med. Jeg vet ikke helt hvorfor. Der var det de skotske elevene da, de bygde jo da en sånn her kjempe dildo av gull. Og det var jo ikke greit da, eller sikkert greit i Skottland, hvor de er litt sånn tullet med det. Men mine elever, de svarte da med å gjøre det her, bygge et tempel til Satan. Så kan man tenke at det er det første som skjer når man starter et prosjekt, så var jo vi lærere på telefonen, ikke sant, New Zealand, Norge, sånn, hva skal vi gjøre, om det her er helt forferdelig og slikt, så måtte vi lage en del regler. Dette utfordrer jo også lærerrollen, ikke sant? Og det jeg tenker da, var at dette ble veldig vanskelig når jeg skulle gjøre det i norsk. Men så snakket jeg med kunst- og håndverkslæreren, og hun sa at hver eneste gang vi jobber med keramikk, så er det noen som lager en tiss. Hver eneste gang. Så det må være noen ting med fagets tradisjon som gjør at det blir sånn. Vi har også en tradisjon, som er altså vår didaktiske tradisjon i Norge. Den er tysk. Vi får nå, jeg har fått de siste 15 årene, en amerikansk didaktisk tradisjon som blir dyttet nedover hodet på oss politisk. Det er ikke uproblematisk. Det er litt som med Italia og Frankrike og matlaging. Her har du franske måten å lage mat på. Du har en oppskrift med perfekt mengde av slik og sånn. Og så skal man ha akkurat så mye oppi maten, og skal man ha en hemmelig oppskrift, og så blir maten perfekt. Dette er da den franske kokketradisjonen. Kan ligne litt på den standardiseringen innenfor curriculum-tradisjonen, hvor vi får utdelt en sånn oppskrift på slik gjør du, og så gjør vi det. I Italia, derimot, så åpner man kjøleskapet, så ser man hva man har, og så lager man best mulig mat ut av det. Og det rimer mer med den måten vi norske lærere jobber på, det som vi har i vår tradisjon, selv om vi ikke kan sette ord på det. Så er det slik at vi alltid gjør det beste ut fra det vi har til enhver tid. Og det som har skjedd i mitt tilfelle er at jeg åpnet kjøleskapet, og så fant jeg en rotten og lei elev i en agurk nede i et hjørne, og så fant jeg Minecraft. Og så fant jeg ut at her kan jeg sette sammen. Ingen oppskrifter. Jeg leverer ikke ut noen oppskrifter til noen. Så etter å ha jobbet med dette en stund, så har jeg oppsummert dette et rammeverk, som jeg kaller for spilldidaktikk. Det kan egentlig brukes på egentlig alt mulig rart. Det er med superbrukere, har jeg nevnt for dere. Tenk utenfor boksen, det sier seg selv. Det er viktig å kjenne til spillmediet, sånn at når du åpner det kjøleskapet, så vet du hva det er du har. Lærerrollen blir utfordret, og til slutt så er dette med læreplanteori og vurdering helt avgjørende. Så et rammeverk som sammenfatter det, tror jeg kan være en ting jeg kanskje kan gi til dere videre. Men det aller viktigste er selvfølgelig å tørre å gi fra seg kontroll. Selv om vi har de elevene som sliter i fokus, så kan det være nettopp i de tilfellene hvor vi må gi fra oss kontroll. Og det som skjer da, hvis vi gjør det riktig, er at i andre enden så får vi så mye kontroll at vi faktisk er nødt til å kanskje slappe litt av, og kanskje vurdere og kontrollere mindre. Stortinget har ønsket denne skolen her lenge. Stortingsmeldingen fra 2008, K06, har mye progressivt som sier det her. Stortingsmeldingen fra 2011, Ludvigsen-utvalgets to delrapporter, og nå også da behandlingen av stortingsmeldingen som kom nå. Så det er ikke slik at man ikke vil det her, men det er noe med styringssystemet, og det er noe med tradisjonen som drar i motsatt retning.
Og det tror jeg ikke nødvendigvis har kommet de elevene som sliter aller mest til gode. Vi vil at elever skal bestå og fullføre. Det vil i hvert fall politikerne. Jeg er mest opptatt av at de ikke skal kjede seg ihjel. Det er ikke lesing og skriving og regning som motiverer barn til å stå i et løp. Det som motiverer er at de føler at skolen er relevant for deres liv og for deres framtid. Og der tror jeg nok at det å kunne ta i bruk slike elementer som dataspill eller andre aktiviteter, tenk aktiviteter, det tror jeg er helt absolutt avgjørende. Så når er elever motivert? Det ser vi kanskje på dem. Vi ser i alle fall når de ikke er motivert. Når de ikke er motivert, da synes jeg det er veldig tungt. Så prøv å tenke på det. Ønske om å lykkes må være større enn angsten for å mislykkes. Det gjelder alle. Så da vil jeg takke for meg, hvis jeg nå er ferdig. Ja. Tusen takk. Takk for at du hørte. Selv synes jeg det var veldig interessant. Jeg har lært veldig mye av Minecraft, og det som er veldig interessant med Minecraft, det er at man lærer av barn og barnebarn. Det synes jeg er det mest fantastiske. Men det som jeg virkelig er imponert over, det er at det går an å få noe fornuftig ut av samtidig bruk av Minecraft for 80 elever. Så der tror jeg vi må studere litt videre for å få den kompetansen. Tusen takk. Takk for sånn. Ja, det.